Ja, nå får jeg ta video av det her. Det er helt vanvittig med traktorer. Jeg kan gå mange kilometer med traktorer. Se her, traktor og traktor. Bra, berg i gang. Wow, se her. Bra. Hæ? Er det ikke det man kan se på? Wow. Se her. Det er så mange, og det går ikke an å telle dem engang. Da. Det er nyttig. Hold på. Der står det en sånn hemmelig bil. Det er sikkert en Ferrari. Hvis jeg har en fly, det kunne jeg få låne. Og det fungerer veldig bra, landbruksflyvning. Dette skal vi ha gårde til Kåre og til landet mitt av mange. Så jeg reiste det. Ja! Se her! Wow! Det betyr ikke noe utstyret. Wow! Men jeg kommer ikke mellom her engang. Så må jeg gjøre det. Det var traktor. Wow! Da. Ja. Nå fyr. Her gikk han. Det er greia her. Wow. Og så sånne hestevogner var det der. Se, ja. Masse greier. Nå kom jeg mellom her. Ja, hva er det? Så vidt. Ja, denne traktoren. Ja, dette var en traktor. Wow. Ja. Ja. Her er gamle sykler. Den er veggen der, ja. Ah, syklerne. Det er sånn gammel søstersykkel. Den er Thor. Det de husker jeg godt. Jeg hadde sånne selv. Så her er det plenty greier. Malala. Kommer det ut hold og greier. Ja, det her var den største. Jeg har sett noensinne. Det er sånn de har det på jæren en gang, alt dette her. Så er det masse her i Norge. Det er liksom helt vokstet. Så står stabler her var den. Så, det var ganske mye. Og resten av bilder. Så ha en god dag alle sammen. Så kommer det på YouTube.